klart forandret på avhørene. Skal ikke vi avhøre han der bensinstasjonssjefen i lag? Jo. Vi skulle det. Så prøv å gi meg et skikkelig svar da. Så det må jeg bare godta liksom. Unnskyld. Ok. Greit. Og hva med den, det avhøret vi skulle gjøre i lag? Jeg skulle ha fortalt deg det før, jeg bare tenkte at det ikke kom til å bli nødvendig. At det aldri kom til å skje. Hva kan du snakke om? Fortell meg bare hvorfor ikke vi skal gjøre den jobben i lag. Hvis du ikke vil fortelle meg det, så si noe bare det da. Hallo? Det er meg. Vi jobber i lag, vi spiser i lag, vi har det artig i lag, vi sover i lag, vi bor i lag. Vi... Jeg bodde med han. Er det han? Du bodde i lag med det syke mennesket der. Jeg gjorde mye dumt før jeg traff det. Det er allerede 9 år siden. Jeg trodde ikke jeg kom til å se han igjen. Eller ha noe med han å gjøre igjen. Og du trodde at sønnen din aldri kom til å ville vite hvem faren hans er? Jeg er idiot. Av og til, synes du ikke? Av og til, det vet jeg ikke. Men akkurat nå, ærlig talt, ja. Jeg hadde ikke tenkt å... Jeg hadde tenkt å ikke bli med inn i avhørsrommet. At jeg bare skulle se på gjennom speilet. Men så tenkte jeg at det var feigt. At det var et tegn. At livet hadde gitt meg en gyllen mulighet til å ta et oppgjør med denne greia en gang for alle. Er det også en idiotisk tanke? Nei. Nei. Jeg synes til og med det er en ganske bra tanke. Jeg synes også det er ganske logisk. Så da gjør vi det sånn. Å nei, du. Du må ikke glemme at jeg er her. Ja, men... Hvis du ikke blir med inn, så vet han ikke hvem du er. Og da kan han ikke gjøre deg noe heller. Vil du at det skal forandre seg? Eller vil du at det skal begynne igjen? Være redd for han. Flykte fra han. Ikke tørre å se han inn i øynene. Ja, hva skal jeg gjøre da? Vi! Hva skal vi gjøre? Vi skal møte han, begge to. Han vet ikke hvem jeg er. For han ser jeg bare en snut som har tenkt å gjøre det jævlig klart for han. At man voldtar ikke kundene sine. Jeg er så glad for at jeg har det. Kom igjen. Jeg har en jobb å gjøre. Thank you.